sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg taste-teste noe som faller inn under kategorien Guros vektreise. Jeg har nevnt det flere ganger i vloggen, jeg har skrevet blogginnlegg om det, jeg har nevnt det i en video, men jeg elsker ProPud proteinpudding. Du får dem i tre smaker, så vidt jeg vet. Karamell, sjokolade og vanilje. Jeg har bare smakt karamellen og sjokoladen er min absolutt favoritt. Det smaker sjokoladepudding, og det gir meg masse proteiner, noe som er veldig bra etter operasjonen min. Og kan jeg spise noe som smaker sjokoladepudding til frokost, så gjør jeg selvfølgelig det. Men i dag så skal jeg smake på noe helt annet, eller noe helt annet, blir ferdig å si. Men ProPud har kommet med milkshake. Vi har sjokoladesmaken. Så har vi hvit sjokolade og bringebær. Og helt til slutt, vanilje og mango. Jeg er veldig glad i mango, så jeg har store forhåpninger til det her. Så jeg tenkte vi skulle begynne med sjokoladen. Jeg antar at han skal ristes for bruk. Skal vi se. I flaska så er det 20 gram protein. Skal vi se hvor... Det er 330 milliliter i hver flaske. 100 milliliter gir 57 kalorier. Så si at det er 180 kalorier i den her. Det er i hvert fall ikke dårlig i det hele tatt, så jeg håper at det her smaker godt. Skal vi se. Det lukter ordentlig sjokolademelk, liksom. Det her tror jeg blir godt, altså. Ok, vi prøver. Veldig, veldig, veldig godt. Han er ikke for tjukk, men han er ikke for tynn heller, så det er en sånn milkshake-følelse på det. Nei, absolutt ikke dårlig i det hele tatt. Det som er fint er at det er uten tilsatt sukker, og han er laktosefri. Noe som er veldig, veldig greit. Fordi jeg vet også at det er en stor sjanse etter en sånn operasjon som jeg har tatt, som da er en gastric sleeve, at man blir allergisk mot laktose. Så det er veldig fint at de her blir lagd laktosefri. Neste jeg tenkte vi skulle smake på var hvit sjokolade og bringebær. Jeg skal innrømme det at denne lukta ikke like godt. Vi prøver. Men god var han. Han var skikkelig frisk. Veldig, veldig bra, altså. Jeg tror kanskje denne var bedre enn sjokoladen, faktisk. Fordi den er litt friskere i smaken, og sjokolade kan fort bli litt tungt. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Så hvit sjokolade og bringebær er hittil favoritten. Og helt til slutt, mango og vanilje. Nå er jeg ganske glad i vanilje, men... mango, mener jeg. Så jeg er glad i vanilje også, men mango er liksom favorittfrukten min. Så vi får se. Åh, den lukta skikkelig mango. Jeg gleder meg. Faktisk litt usikker på den her. Altså, han smaker mango... Han smaker mango og vanilje, det skal sies. Men jeg er ikke helt sikker på hva jeg syns. Altså, han var god, men jeg tror ikke jeg hadde klart å få i meg hele denne, for eksempel. Nei, jeg tror faktisk den er den dårligste av de tre som jeg prøvde nå, altså. Faktisk. Den beste var helt klart den med hvit sjokolade og bringebær. Jeg kjøpte mine på Maximat på Nordbysenteret. De kostet under 20 kroner stykket. Utrolig bra pris. Og siden det gir meg så mye proteiner, så er det her en kjempefin ting å for eksempel ta med seg i bilen på vei til jobb, eller ha liksom i veska eller noe sånt. Nå vet jeg ikke hvor tett de flaskene er, så pass på det i hvert fall. Men det er i hvert fall, jeg er veldig, veldig, veldig positivt overrasket over dem. Så det her er absolutt verdt pengene, for å si det sånn. Tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen en tommel opp hvis dere liker taste-test-videoer. Nå vet jeg at det er en stund siden vi har gjort det.
Abonner på kanalen vår hvis dere har lyst til å se flere videoer. Vi legger ut video hver dag, pluss at vi vlogger hver dag, så dere kan følge oss i livet vårt. Uansett hvor lite spennende det er. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!